det er solkystens svar på Barcelona. Det har det blitt de siste 10 årene cirka, og det har dukket opp masse nye museer her. Rett bak oss så er Picasso-museet, det var der Picasso ble født. Men vi er ikke her for å gå på museum, vi er her for å spise skikkelig god tapas. Og Pablo, han sitter klar med menyen. Flott, da går vi! Her i Malaga så har jo alle barnet sin spesialitet, og vi har bestilt dette husets spesialitet, som er gambas pilpil. Og det skal vi prøve nå. Men hvordan begynte egentlig dette med tapas da? Jeg tenker at, jeg har i hvert fall lest at det er fra verbet tapar, som betyr å dekke over, og at det var noe man gjorde for å, liksom, med maten for at det ikke skulle komme fluer opp i drikken. Det har jeg også hørt. En annen historie er at kongen på 1200-tallet gjerne ville at folk skulle få noe å tygge til vinen sin. Og derfor innførte han en regel om at alle barer og bortestuer, de skulle ha noe å spise til vinen. Her på Casa Guardia så har de veldig gamle viner, som for eksempel en vin fra 1883. Den bruker de til å blande ut andre vinene for å gi den ekstra god smak. Vamos a escaparnos juntos, nadie nos encontrará. Cogemos el cochecito. Det her er fleksbrus som er grillet. Den er nesten sprellfersk. Når man er i Malaga, som er en by ved havet, så spiser man mat fra havet. Skal vi se hva Inga synes? Oi, det ser kjempegodt ut. Ja, wow.